Ja, kan du begynne med tittelen? Altså, grunnen til at det heter Water Fabric er rett og slett fordi en av disse låtene til det forrige verket mitt i 2008 var Water Fabric, og jeg syntes det var en fin titel, men greia var at det var ikke så veldig god engelsk, så jeg trodde at jeg hadde kalt låten min Vannfabrikk. Men når jeg skjønte at det var vanntekstil, så syntes jeg det var enda bedre, så jeg har holdt litt fast ved det. Jeg syntes det var fint å også hinte litt tilbake til det prosjektet ved å gjenbruke den titelen. Noen kjenner hverandre fra tidligere, men sekstetten er jo helt fersk, og jeg har hatt litt problemer med å koble alt oppi huet mitt, fordi alle har såpass forskjellig bakgrunn. Så den største utfordringen for meg har vært å ha et klart bilde av hvordan dette kommer til å låte og fungere for alle som er med. For jeg er veldig opptatt av at alle skal få veldig godt tilrettelagt stemmer, og at de får uttrykt seg som best ut fra det de kan og den bakgrunnen de har. Ja, ellers også sånn rent musikalt, så har jeg jo prøvd å utfordre meg selv på å kombinere det, altså det med komponert og improvisert musikk. Prøver å løse opp sånn at, for jeg skriver ofte veldig tett gjennomkomponerte passasjer. Men det å kunne bygge inn en del helt åpent og gi pianoet en veldig fri rolle opp mot noen skrevne stemmer, jeg synes det er en veldig spennende ting å utforske, og det er også noe av grunnideen i dette prosjektet. Ja, jeg synes jo det er utrolig flott å få anledning til å skrive et verk for Trondheim Jazzfestival og Jazzfest. For jeg har jo spilt flere ganger på festivalen tidligere, men det har vært med andre besetninger, og spesielt med trioen min. Nei, det var jo sånn at det ble et litt roligere år i forrige fjor. Da tok jeg initiativet, kontaktet Ernst Viggo, og vi fant ut at dette var en mulighet. Så er det jo blitt konkretisert og realisert, og nå blir det et veldig spennende samarbeid. Og det er fryktelig hyggelig å ha premieren på Jazzfest i mai.